sitter her og rettleser som jeg gjør hver morgen. Og her jeg i Jeremia 29, 4 og 5. Du kan vise at du kan ikke her. Folkaskolereglene sier til at komma skal alltid være og en som, men i hese bøkken her, hese og hese, det ikke galtande. Det ikke galtande. Til det moner om det komma eller ikke, og en som. Jeg leser her, og jeg vil føre atter til dette plass, Jekonia, Jehoiakims son, Juda kong, vi ødlom fengunnen av Juda, komma, som fører inn i Babylon, sier Herren, til at jeg vil brauta åtje til konge Babylons. Ødlom fengunnen av Juda, som fører inn i Babylon. Jeg husker jeg skulle være rett at det kommer i vær her, til at vanligvis i King James så hadde ikke vært her. Hvor er det kun her? Thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, unto all that are carried away captives, whom I have caused to be carried away. Nei. Rettleser her Jeremia 28. Så kommer vi til vers 4. Og jeg vil føre atter til dette plass Jekonia, Jehoiakims son, Juda kong, vi ødlom fengunnen av Juda, komma, som fører inn i Babylon, sier Herren. Dette komma i her, jeg husker at det kanskje åtte ikke være, vi ødlom fengunnen av Juda, som fører inn i Babylon. Så at hvis dette komma i ikke stendur, så det bare fengunnen av Juda, som fører inn i Babylon. Men hvis det komma i stendur, så det Jekonia, Jehoiakims son og Juda kongur, og fengan av Juda, som fører inn i Babylon, så fører de ødel inn i Babylon, og til tilfellet. Så høyt jeg det nå her, enske King James, with all the captives of Judah, comma, that went into Babylon. Så du tøyger at det komma i her, og en vesentlig mån, det inkluderer Jekonia, Jehoiakims son, at han får øyne inn i Babylon. Men så i næsta verset, så jeg viser til at King James Bibelen så løsner at anko det da komme og en som, anko det ikke komme og en som, og da det en annan tøtninger, og en annan tøtninger. Vi leser her vers 5, ta sier profeteren Jeremia vid profeten Hanania, og i nærværen av prestunen, og i nærværen av alle falskene som stod i huset Herrens. Her det ikke i nærværen av prestunen, og i nærværen av alle falskene, som stod i huset Herrens. Hva merker dette så? Ja, det merker til at alt falsk var kommet inn i huset Herrens, og de stod. Prestene tar stod ikke her. Hus Herrens var størst. Tar hadde sånne bår, sånne fine stålar som tar stod vi. Kanskje omkring de stod, men tar stod ikke alle. Men falske, det som sermeste falske, det var til at det var kommet inn og høyre, og de stod her, som oftast vi forgærne. Og i nærværen av alle falskene som stod i huset Herrens. Så stod å komme her, så helt du til at falske stod, og prestene stod. Det var ikke tilfellet, det var bare falske som stod. Vers 5. In the presence of the priests, and in the presence of the people that stood in the house of the Lord. Og her det folkaskolereglene sånn at komma skal være den her. Ja, foiler. Komma skal være her, sier de. Her sier nei. Skruppe av det kun. Det ikke forstand. Det bare idiotregler.
Her det sånn at først og øyneste komma sett vi omhugsne og møyning, og det ser vi her. Stendet det så øyda standa, stendet det ikke så øyda ikke standa, kan du fortelle hverjon folkeskolelærere, hverjon lærere nærmenge, hverjon professor og fråskapar setter noen, og hva var det, hva det så vil jeg kalla det kun. Her regler som ui her. Her altså stilla vi skil i høtten. Det nekka som du ikke vita, nekka som du ikke kjenner til. Og hvis vi hittar på vers 6 òsne, enn ta profeteren Jeremia sier, Amen, gjer Herren så, Herren ut inn i sunn i år som du har profetera, føre attur kjeren av huset Herrans, og atlar som borne bort til fenka, fra Babylon inn i hetta plås. Enn ta profeten Jeremia sier, Amen. Gjer Herren så. Sagt du? Kolon her. Herren ut inn i sunn i år som du har profetera, ikke komme her. Ja, men vi skriver at Herren ut inn i sunn i år komma som du har profetera. Så kan som merkja anså du har profetera. Du skilder ikke det rett. Men Herren ut inn i sunn i år som du har profetera. Jeg så det årene som han har profetera, som Herren skal ut inna. Her pjørs jeg vil komme her. Så at du kommasetningen sett etter hverjon tanka, hverjon stronge av åren. Føre attur kjeren av huset Herrans, komma her. Og atlar som borne bort til fenka. Folkeskolereglene hadde sagt, føre attur kjeren av huset Herrans, og atlar, komma, som borne bort til fenka. Såleis har du sett komma inni i hesum strongen av åren. Heter ein tanke, heter ein strongur, one string of words. Og atlar som borne bort til fenka. Så du, føre attur kjeren i huset Herrans, det ein ting, det ein tanke, ein møyning. Og atlar som borne bort til fenka, til den neste tanken. Tu flyter du ikke at komma inn i den neste tanken. Det gjør du ikke. Men det gjør nossøtten i folkeskolen. Det lærer nossøtten i folkeskolen til å kunne gjøre. Ja, nossøttene. Blåstutrumpar, bæra doa og forstanda og vira idiotregler. Du der idioter. Tar skulle nok kalla meg idiot. Jeg ikke idiot. Jeg fører attur kjeren i huset Herrans, komma, og atler som borne bort til fenka, komma, fra Babylon inn i etta plås. Det helt regler for syntaks, og i Bibelen. Ja, men Bibelen 2000 år gammel, og henta var så finstidla i 1600. Men òsne hvis du hikker på griskan tekst, han hever disse her kolonene og sånn ekka. Og òsne hvis du leser Luthers av Bibel fra 1546, så det øyla få tegn, og det øyla individuelt sett. Og det akkurat hva det det sett etter øren reglun. Du skal da huksa for å sette seg tegn her. Ja, du skal da huksa. Lese her, we answer King James. Even the prophet Jeremiah said, Amen, colon. The Lord do so, colon. Hetta akkurat som hetta åpnar en tanka. Hetta fører han vojar her til og vojar. Hetta bara akkurat som en innskotten tanke her. The Lord perform thy words which thou hast prophesied. Aren't you comma are in which her, but which thou hast prophesied, comma, to bring again the vessels of the Lord's house, comma, and all that is carried away captive from Babylon into this place. Yeah. Det der, og hvis vi hittar på vers 6 òsne,
En ta profeteren Jeremia sier, Amen, gjer Herren så. Herren ut inn i sunn år som du har profetera. Jeg fører atter kjeren i huset Herrens, og atler som borne bort til fenga, fra Babylon inn i hetta plass. En ta profeteren Jeremia sier, Amen. Gjer Herren så. Sagt du? Kolon her. Herren ut inn i sunn år som du har profetera. Ikke komme her. Ja, men skriver du Herren ut inn i sunn år, som du har profetera. Så kan som merkja eins som du har profetera. Du skilder ikke det rett. Men Herren ut inn i sunn år som du har profetera. Jeg så det årene som han har profetera, som Herren skal utdenne. Her pjør ikke vil komme her. Så at du kommasetningen sett etter hverjon tanka, hverjon stronge av åren. Jeg fører atter kjeren av huset Herrens, komma her. Og atler som borne bort til fenga. Folkeskolereglene hadde sagt, jeg fører atter kjeren av huset Herrens, og atler, komma, som borne bort til fenga. Således har du sett komma inni i hesum strongen av åren. Heter ein tanke, heter ein strongur, one string of words. Og atler som borne bort til fenga. Så er du, jeg fører at du kjern i huset Herrens, det er ting, det er ein tanke, ein mening. Og atler som borne bort til fenga, til den neste tanken. Du flyter du ikke å komme inn i den neste tanken. Det gjør du ikke. Men det gjør nossøtten i folkeskolen. Det lærer nossøtten i folkeskolen til å kunne gjøre. Ja, nossøttene. Blåstedrumpar. Bæra doa og forstanda og vira idiotregler. Du der idioter. Tar skulle nok kalla meg idiot. Jeg ikke idiot. Jeg fører atter kjeren i huset Herrens, komma, og atler som borne bort til fenga, komma, fra Babylon inn i etta plass. Det helt regler for syntaks, og i Bibelen. Ja, men Bibelen 2000 år gammel, og henta var så finstidla i 1600. Men også hvis du hikker på griskan tekst, han hever disse her kolonene og sånne ekka. Og også hvis du leser Luthers av Bibelen fra 1546, så det øyelig få tegn, og det øyelig individuelt sett. Og det akkurat hva det Det sett etter øren reglun. Du skal da huksa for å sette seg tegn her. Ja, du skal da huksa. Lese her, we answer King James. Even the prophet Jeremiah said, Amen, the Lord do so, Hetta akkurat som hetta åpnar en tanka. Hetta fører han vojar her til og vojar. Hetta bara akkurat som en innskotten tanke her. The Lord perform thy words which thou hast prophesied. Aren't you comma are in which her, but which thou hast prophesied, comma, to bring again the vessels of the Lord's house, comma, and all that is carried away captive from Babylon into this place. Yeah. Det där, så det Jeremia 28, 14. Jeg kan vise 8 her, point. Vise 8. Jeg har kost at åka av jatten oppe på halsen og ødlun hesum tjaunen. At her med at tjena Nebukadnesar konge av Babylon. Onkel ville sagt at det skal være Nebukadnesar konge. Her sier jeg at Nebukadnesar konger til ein liur til høyr saman, og til nok at du hever konge, du pjørsjeva Nebukadnesar konge. Det pjøves du ikke. Hvis du konge ikke stå, at her med at tjena Nebukadnesar, så var feiler, til at øyra vera kvarjunfall, og utan i så det ikke kvarjunfall. Men det kan godt standa Nebukadnesar konge.
konge, ije og konge, gjer Nebukadnesar til kvarjun fall øysne, ty Nebukadnesar kongur øyn. Ty det rætt allugavel. At her med tjena Nebukadnesar konge av Babylon. Som sagt, stod konge ikkje, så har jeg sagt at her med tjena Nebukadnesar, punktum. Og et annet til kapittel 29, til her. Kvarjar Sedekia kongur av Juda sendi et Babylon til Nebukadnesar kongs av Babylon. Onkur vil sagt at skal være Nebukadnesars kongs, her òsne. Nå her samme regel galtande som var her nere, at hvis det stender kongs, så gjør det Nebukadnesar òsne til kvarsfall, til Nebukadnesar kongur øyn, så det Nebukadnesars kongs, allugavel. Det det samme, det bare en øynfaldare hottur. Det så ringt å sia Nebukadnesars kongs. Sin ringt å sia. Men i øren føren her som det ikke ringt å sia, så har du til at Nebukadnesar så lengt år, det tog i gjerri her. Stedene gjerri kanskje lands, sunds og andre ting, tar det stort år, så har vi essu baven føren, men ikke i hessen føren. Så har du tingene i Bibelen stidla vi omhoksne og skile. Gjør så vel. Ja, jeg sier at dette stidla individuelt, det vil si hver skjer. Her i Jeremia 30, 9. Her leser vi. Men tar skulle tjene herren og gode søgnen, og David konge søgnen. Kvann vil røysa tøymen opp. Så er det trøysne rytman uti, tar skulle tjene herren og gode søgnen, herren og gode, og David konge søgnen. Kjalt om søgnen her, ikke David konge. Altså, men her i Johanne så var det Nebukadnesar konge, ikke Nebukadnesar konge. Han rytman kordi ikke ui versen, men her som han rytman køyrer, her gjør man det. Tog har vi sagt at onge drumpar skulle komme 20 år 18 at deier og for å pilka vi og du veist, som slett ikke har mine tankegongt, tar har vi ikke stidlet her. Jeg har stidlet hva en bøkstav i sørbøkene. Men tar skulle tjene herren og gode søgnen, og David konge søgnen, hva en vil røysa tømmen opp. Og som jeg vil gjørst, det at sette komma rundt om innskottna setningar. Det ørvis enn at sette komma er et som og en setning som køyrer, og som så endar, og så kommer en annan stronger av åren. Men det innenfor samme strong av åren, og her en innskotten pastor, og det ikke brøyde meningen i setningen, så har jeg hukse hva stender teksten. Brøyde det tøtningen eller ikke? Det bruk for kommaen her etter til føreska øyranen, til føreska leseren, så gjør det væreslige, men brøyde det neka som helst, så har vi utlett jeg gjørst det. Etter hver vi her? Jeremia 30, 16. Tøy skulle atler tøyr, som opptæra til, være opptærder, semikolon. Og atler tunne motstandarar, hver øyna tøymon, skulle fære inn i fengaskap, semikolon. Og tøyr, som rena til, skulle være et ran, og atler, som herja oppa til, ville gjeva til en herfong, til en ronsfong, punktum. Her sindre arvese, som sindre må komme ut, og sindre må komme ut. Annars da man var ikke vel alt av kommutan tekst. Men her leser det enske King James. Therefore all they that devour thee shall be devoured. Ikke kom i her. Men det at jeg har sett det i her, det brøyder ikke.
Men at semikolon her, ja, det øysni her, sagt du? Så de tyngre tegnene, semikolon, kolon og punktum, de standa akkurat som i enskri King James. Men i summun versun og i summun stitchen har vi kort måre komma inn i. And all thine adversaries, every one of them, okay, her komma, every one of them, det hadde et anna pette, shall go into captivity. Every one of them shall go into captivity. And they that spoil thee shall be a spoil. Her har vi sett komma her, og her. Og tøyr som herja til komma, du veist, komma herra, shall be a spoil. And all that prey upon thee will I give for a prey. Og atlar komma, som herja på til komma, ville djeva til en ronsfong. Ja. Så det er individuelt. Det er einstaklingsbundet. Hvert vers, hvert stikje, det er lukka som hvert sier teksten, hvert er teksten, teksten i hasete. Ikke idiotregler folkaskolans. Ter er du saupe, vi genga av tøymon, vi brukar ter, teksten brukar ter, vi er ikke undlagter nekrar idiotregler av nøkronsleie, gjør så vel. Og et annet døme om kommasetting her som det ikke er en innskotten setninger. Jeremia 30:20. Tara bøten øysene skulle være som fyrrutøyene, komma, og tara samkomma skal være grunnfest framme fyrir mer, komma, og jeg vil refsa atlar som kuvatør. Ikke, jeg vil refsa atlar, komma, som kuvatør, nei. Tog jeg at hette er ein strongur, jeg vil refsa atlar som kuvatør. Sørst du, tara bøten øysene skulle være som fyrrutøyene, hatt er 8 poeng, hatt er en tansje, hatt er en framsøgn og en utsøgn. Og tåra samkomma skal være grunnfest framfor mer, hatt er neste tansje, tuset du komme her og komme her. Det skal være komma åren og en tanka, og her som en tansje endar, et lagt tegn. Og jeg vil refsa atlar som kuatøy. Hei, jeg sett komma her, refsa atlar komma som kuatøy, så var det av neioa sundurklippt. Og tankane, setningane er stand ikke skjønlige, tvost, fyrir seg hatta. Så her kan du hyggja etter hæsun, du kan lesa nasta tanka og nasta tanka. Ta hjelp der òsni å studera året, og jeg vil refsa allar som kuatøyr. Således er det til stilla. Gjør så vel. Så du til det at som sier Bibelen ikke bare, jeg har mellom 2000 og 3600 år gammel, altså som skrift, jobbsbøker, eldste gamla testamentet, Nya testamentet 2000 år. Og så i romantiske tøyene, til nationalistiske tøyene, til nationalismen, tjauskaparkjenslan vaknar og fyrst og i fræklendingen og så rundt, så det er akkurat som en frukt av reformasjonen i ötlen tøy, at det vaknar, så kommer det til Danmarkar og det kommer til Førja. Og så hender det her at skriftmalet blir standardisera. Og så kommer rettskrivingarregler. Og der kommer sånt i 1800-tallet. Det skal være så. Nå skulle alt skrive lykka, det skal være så, og veit her hvis du skriver ærvise. Skal Bibelen bodja seg under det? Skal han overhøver hava fyrirtøy? Tekka ætlit, ættøy? Ættøy? Overfyrtøy? Nei.
Ja, du kan skriva det attanfri øyra, og lukkast minnas til anko du veist. Nei, jeg har haft det såløsner at til den her etle gamla bibelen som jeg har tøtt, som i hasete, til vi til at skiljana til fullnar, det gjør de altså. Så det som jeg har tøtt, det skal sia just det samme. Og hei jeg tvinga teksten såløsner som han stendur, og jøgnun rattskrivingarregler Falkaskolans og brøtt teknisettingsna, så hei teksteren veri ein annar. Han hei ikkje sagt det samme. Så her sørst du til å bæra til at vi til at man vil standardisera teknisettingsna for at alt skulle kunne klara å skriva hvert han øynast i øyne landen, og tog man gjørst ein felagsnevnare som rettliga lavur. Og i mån til teknisettingsna i King James-bibelen han badnameter. Han holdt nere moderna teknisetting nere badnastøy. I mån til klassiska teknisetting fra middelalderne. Nere badnastøy. Så at her som hvis du først hei i føreske King James, teknisettingen var akkurat som hun i ensko. Fullkomlig. Men så sa jeg til at jeg les, at til dømes og i innskotten setningen, og i ankron øren dømen, ankron øren, det var alltid til. Sett jeg 2-3 komma inn i dette verset her, brøyde det som nekka. Så leser det, vi og 8, og her brøyde det ikke. Og faktisk kunne det haft vært ut i enska øysene, men tar det sånn at tar bruka færre komma, enn i det, men særlig ta. Jeg halde ensk teknisetting hever brøtst og sinterøysene i oppsøkken tøyina. Og i ødlenføren fra Bibelen brukar semikolon og kolon og tre. Det brukar man ikke vanligvis i det. Og det stilla vi mesta omtanka. Nei, så tar jeg have korsfløyre komme inn, og så har vi via det. Brøyde det nekka, nei, det brøyder ikke her. Ok, så gjør det her. Men her, vet du, jeg må huksa. Altså, tog jeg blivet rettelig trøytter i høtten etter håndene. Så ofte gjør den teksten. Men at det er ja, som sier så det er individuelt. Så kan du godt lese i øyne verset her du kors komme, og her du komme og er en et og er en sommel, men så næst du leser jo her det ikke. Det vart også konsekventer med over. Det tror jeg til så bæra i jøkken øyna topo, øyna tunnel, øyna tankagongt, øyna meinregel, øyna Jeg lærte i Falkaskolan, vet du hva? Ikke komme og stille deg framfor meg og si at du lærte i Falkaskolan. Jeg lærte alt det øysene. Jeg fikk nesten alt til 11 i første støyle. Jeg er 11 endalet i tøtjenta, og 11 endalet i trege. Jeg fikk nesten alt til 11 i første støyle. Angan kommer feil, angan stav feil, ikke. Jeg dotte at det er til fullnar. Og så er det ferdig vågjere. Så ikke tvattla for meg. Jeg vil slett ikke høre det. Når jeg ta jeg kom til Bibelene, så kom jeg ikke over Bibelene. Hun er Guds ord, jeg gjev meg under henne. Jeg er ferdig under henne. Og jeg var litt henne oppe lagt vårt. Jeg har tid om henne og vidgjørst henne vi mesta omtanka og eimløyga gaur vi henne enta såløsne at det gjør meg til idiot i egen av falskene. Jeg stande som en idiot og en fullkomlig og en groggy med vår jeg forvirrer jeg knokkeren inn i Ronavik. Du varst hva er dette? Hva er? Jeg vet hva det sier. Tog har vi sagt, og sier det enda fyrir, til kommer hitje på det her i 100 år, og ta kjem da dan i vidukun.
Her var Søren danse med Kjelløy. Men jeg vil grive lengt atter, altså, i munnen hoa var jeg ikke stadur i 1840. Og i romantiska tøyarbilen, her som føringar finko kommasettingar regler ur Danmark. Og hver fikk Danmark sånne kommasettingar regler? Jeg vet ikke. Franskun loksort. Men jeg tror ikke det at uslengst hever ærer kommasettingar regler. Tar sett ikke komma etter tommer tvinga av reglene som vit og dæner gjerra. Kvoi? Tu tar en gamla skrivetradisjon som gonger lengt atter i myöld og atter i fodnöld. Du tar alltid skriva og lise og tar ikke finne servera seg nekrar idiotregler. Higger sånn skriva dit. Sånn finne føringar sutt skrivemål. Tror de kan skriva, det er så løsne her. Ok, ja, jeg skal skriva så løsne her. For mot vi kommande det, ok, til dagligt, hvis jeg skal skriva noe som skal være en formeller tekstur, som alle skulle kunna lesa, som kanskje, og i navnen av fyrtukken som på ikke, eller i navnen av, så fer jeg inn i et annet spår, og et annet gir, så skriver vi så, og det er jeg. Ikke skriver hatt av stauren, hatt av skal være luttlund. Føringon vi luttlund og alt det der. Og i Bibelen det arvelse. Her skriver vi slukt for stauren. Nationaliteter. Og i ötlun bendingen av det. Det gjør Bibelen. Og det gjør Bibelen tja dal og videre øysene. Men til tog at hon kom ta og tjejtred og dårst. Det var åren alt det her støyva vann i tjøknen. Jeg så ikke da i Bibelen tjadal at han skriva nationaliteterna, tjauskapar høytene vi stauron, og i ötlun sunne bendingar hottun. Hver i det vil man sagt, hatt skal være luttlun. Så Bibelen, hon bryter fra. Hon akkurat som utanfor launa. Til akkurat som kommer en sportbiler flikkvandi etter motorvenen nere i Danmark. Han korte 200 trus. Og så får politiet drønne dette noen her, og så teker han, nå tar det en statsminister, eller en av prinsen, en prinsur, tja dronning Margrethe, så bukka der og bakka atter Jeres Majestet, Imam Ait undskulde. Han går to. Så kører han videre. Så er det Bibelen. De kunne bare bukka og bakka atter og pille av og sige, her var gav en tur. Jeg sier takk. Så er det her, et lite ting her. Jeremia 31:6. Hetta kommer det støyde at de kunne ha det lesa. Til at ein dæver skal vera, og i værmennir på fjallen Efraim skulle råpa, røyses tid, og let mokken færa nian til Sion, et herran og gode varon, Så sier jeg at jeg ångan til lisen ekkas håret, og grenj og meil. Ja, så du lyser det nå. Og så har du først enda høve at utvika tøyn høyla kapasitet. Man skal være bruk for tøyja der. Det er bensje fire. Man skal være bruk for tøyja der. Det er bensje fire. Nian til Sion, herran og gode varen. Hva merker så Ja, det er ikke sagt når, så det er ikke testleg av det er ikke sinja, genga, spela. Det er herran og kvarjon, herran. Hva merker så åri og jeg som fører noen? Det merker til. Atlan veien opp fram iver herran og gode varen. Og
Hva hatta så sverar til, jeg takk skal visa der. Arise ye, and let us go up to Zion, unto the Lord our God. Unto, det at til Sion, Sion en stavur, men unto the Lord, til at Herren en personur. Unto signalerar moira kjennskap vi, to akkurat som til her, til sted, men unto the Lord, til akkurat som du hever relasjoner, du hever samband, unto the Lord our God. Så tar fyrra til Sion, men tar fyrra et Herren og godovaren, så har du hatt signalerer en tattløyga, intimitet, kjennskap, til moneren i mittlen her. Du leser ofta i Mosebøkene at the Lord said unto Moses and to Aaron. Ja, og her er vi så skrivet at Herren sier vi Moses og til Aarons. Så han sier vi, he said unto Moses and to Aaron. Ja, men var det harmoner av Moses og Aaron? Ja, Moses slapp inn ut til aller høyligste, han kunne bare genge inn her. Og han satt her framme for sottmalørsene, og pratet vi Herren pratet ned til hans herre, fra og i middelen keruban tvær. Det slapp Aaron ikke. Så Herren sier selv at han taler vi Moses, som over taler vi mann, anlitt til anlitt. Og da Miriam og Aaron begynte å spotte, da gjør det Herren god Miriam spedalska, hun skulle være utenfor løyren i en aviko, skjei det her, men hun var spedalsk, Herren slå henne. Og det var her, og Herren sier det her, at han talar vi øyne kvann og sjøvnen og sånn, men sånn det tjener Moses ikke. Vi han taler anlitt til anlitt. Tog måneder her da. Han taler vi. Hvis du taler vi, så er det atterfram til samskifte på veier, til høyre frukt. Men hvis du sier noe til en person, så er det akkurat som å bo til øynsrata, til kaldt. Til kaldt. Men er det vi, så er det rundt til bo veier. Så sier til at ja, som i ganske King James, Herren taler vi Moses, men han taler til Aarons. Gjør så vel. Her og Jeremia 1:30. Tudjo, høyre Herrens år og til tjauer, og kun gjør det i ødgen og lengt bortere fra, og sier, han som spjatt i Israel vil savna han, og gå med at honom, som en hyre fylkjes ut. Jeg husker at her, at var det basera heida snatjemålet, okkara talemål som grunnstøye, så har man sagt, han som spjatt i Israel, han vil savna han. Men sier du, jeg har ikke et år, jeg får ikke skrive han vil savna han, tar det ikke stendur, til han stendur her, han som spjatt i Israel, vil savna han. Og her er det altså til sånn at det som stendur, til det som og du skal hitje på det, og skilja det. Dette krever noe av tøynen høtte, og dette brøytes ikke til tøyt høtt, lukka som, ja, hver manns tøver er statur, når til tusen skal flytta det og finne det av hver årig statt. Han som spjatt i Israel, vil savna han. Og hatt et døme jeg tar ikke et døme til, nå leser jeg tilfeldigvis forbyta, men hatt alla min jøkken bøyplene. Ja. At okkar snatjemål vil det kraft at han er trætt, men jeg har ikke korset en ui. Jeg har nok det gjørst det. He that scattered Israel will gather him. Så her tar han ikke komme noe her. Men det gjør jeg. Han, som spjatt i Israel, det hatt innskottet. Han som spjatt i Israel vil savna han, og gå med et honom, som en hyre fylkjes ut.
Her vil du sagt, som man her gjer vi fylkesut, det neiut, iver høver ikkje. Som man her fylkesut, at det skjeler du utmerska, hvis du iver høver hever et høtt, og stendet du oppe og klarer å genge og klarer å snakka, så hever du et høtt, og i uittog hever du en høyla. Sett han i gang, hoksa sin tur. Will gather him and keep him, as a shepherd doth his flock. Torsia doth his flock. Ja, men det har vi valgt ikke å gjøre her. Som man hyre fylkes ut. Gå med rett hånden, som man hyre fylkes ut. Ja. Det kunne være som man hyre gjør vi fylkes ut. Nei ut. Som man hyre fylkes ut. For en 2 år siden så man sånne binger standa rundt landet vi krasja om bilen opp, ja. Og så stod vi større skrift av søgnen. Jeg leida til merkes, jeg hoksa om det. Ein dag inn i heiskund. Ut i 8. Ein dag inn i heiskund. Og så her stod det et målslitt fenomen som heter at nekka elliptisk. At det akkurat som et eklips. Du kører ting vekst mye pjøst av være her. Ein dag inn i heiskund. Så har du skrivet og en stil, og så, ta først under seg tung og idiotreglene her, ta det ein dagen, komma, ui heiskund, eller komma, ta i heiskund, eller ein dagen, komma, som i heiskund. Men tar vi tåsa, sier vi ein dagen i heiskund. Og skal ta være, må ta være ein dagen, komma, i heiskund. Nei. Ikke tar du skriver på handamaten. Altså, påstand les ikke hva du heldur. Ikke interessert av å vite høyre hva du heldur. Du kan behalde denne meninger for deg selv. Les ikke pett ut av. En dag inn i heiskund. Da skriver man på handamaten. En dag inn i heiskund. Ut i 8. Og hatt det elliptisk. Og det just så løs gammalt mål og det grunden til engst til dømes ikke så bundet til akkurat at det skal være that, which og alt det der. I remember one time I was there. Jeg minns en for jeg var her, og du tåsa sånn her, hvis du overhøver fruer og tårer å tåsa. Jeg minns en for jeg var her. Jeg minns en for jeg var her. Og her det til jeg vet, for tog vi være lært akkurat i skolen og alt det her. Vi skulle slett ikke binde av tog. Ikke jeg. Vi ikke bundet av nøkron, slutt i alt sånt. Blæst der for vår. En dag inn i heiskund, jeg ser andre dømer, du vet. Andre dømer. Hadde ganske særlig å gjøre en iveskrift. Og i iveskriften, til dømes og i bløven til du leser en iveskrift. Her det ikke sånn at du skal fylja tøymereglen. Det vil si at og i sommen før den du skriver, ja, men heter det skjelte. Heter det skjelte. Jeg så også når jeg gikk rundt om Toftavatten, her stod, jeg minns ikke hva det var. Her stod okkur skjelte på en vid, ikke ganga for å bo her, og alt annet. Og her åtte jeg være komme, men det stod bare alt ut i 8. Ikke komme, ikke nekka som helst. Og øysten tar du skriver, tar du leser dikt, Irsingasavn, så sars du til ofte at det ikke tegn noe i røver. Ikke gang et punktum til sørst. Og her det sånn at du hever det som kallast listarligt fralse. Listarligt fralse. Og her sier jeg det. At Bibelen hever listarligt fralse, alt som hun Hon oma for det høyla. Hon brukar listarligt fralse som til tava til det gjerra og kjelte,
ta det skriva en setning och en binjo. Och där är ni skont. Och ta det skriva skällt ut där ta vatten och ta det gera överskrifter ut tyckara av godliga blövon. Alltså sociala urin i havn och demalating som säljer kroppen kunde det. Att det så de inte ska svansa kött kun här. Som jag inte vill kännas vid. Så är så Bibeln hon hever allt det här. Tvörst ur jöknösne. Ja. Ikke bara, men ösne tar det ständer här som Matteus 26 eller hva det er. Hesen er Jesus, kongur jötarna. Stendur bara allt ut i åt. Hesen er Jesus, kongur jötarna. Ikke hesen er Jesus, komma kongur jötarna til å strika. Ikke hesen er Jesus, kongur jötarna. Kvoi? This is Jesus, the King of the Jews. Det tog jeg tar av å skriva skjelt i her, tar av bara, det på samme måte. Tog jeg tar av å skriva, òsne skrasett og i Bibelene, vi øynen skjelta skrivingar hotar leie. Etter tar med reglene her. Men så her er trett, tar du leser alla bøkene som er, så hever du sine egne regler ur permo i permo, skjelten til en bøk på 1406 forsøyer. Er det ikke på så plass? Og det ikke være så? Jo, altså, jeg kunne gjøre det der, at det er på så plass, og at det er så. Bubblup. Det er enda med av varspingen som vi vanlig skriver som et A av føreskunnet det. Hun var og i eldre tog av føreskunnet skriver som et Å, og hun kan enn skrive som et Å, Å herre. Men så er det hvordan bærs det fram. Jeg ville sagt Å, men ja, Å, Å herre. Ikke Å herre, men Å herre. Og sier Å herre, frels folk tutt, lovd Israels. Og at han skriver alltid som er størst Å, til at det særligt år, hadde det med alvarspring. Å herre. Jeg vil ikke til å skrive Å, så er det Å, komma herre. I alt det her bort ut i Bibelene. Skriv det som du vil, eller ikke pekje hvordan du skriver. Nå forteller jeg deg hvordan Bibelen skriver. Det er det eneste som er interessert av deg. Til kunne være interessert av hver du vilja, er ikke interessert av deg. Høyre herrens år av til tjauer. Og kunngjere til i øyne lengt bort fra. Av til tjauer, sier du? Om du så omkring sier å til tjauer. Men hatt det så du bærst fram som et å, eller å til tjauer. Men her til dømes. Herren valsikne til å rattlettes bøyle og høylalagsfjall. Så du her et å og et å. Herren valsikne til å rattlettes bøyle og høylalagsfjall. Her er du, hvis du leser det her opp, så har du sagt å, altså et å er et lengt å, og høylalagsfjall. Men avrattlettes bøyle. Det vil si her er det måneder av. Hvor så langt vil du fære omkring av to frafallande døtter, til at Herren vil skapa et nytt ting av hjørne. En kvinna skal omringa en mann. Ja, til et nytt ting av hjørne. Det ser ut til å genga fyrir seg. En kvinna søtja seg mann. Det gamla var at det var menn som fører vi en pengapåse og kjøpte seg kventi og halvt av sted etter haren. Og så skulle det akta han. Eller tar lød og tar kameler, trodde jeg ganske fyrir henne. Jeg var ikke. Nå, jeg sier bare så. Løyde sier løyde. Og så røyma der akkurat som ikke. Tror at det græs i grønner hinne minna. Snakket med mann, Gjørskvold i Øysene. Og han, jeg vil sammen kon så snakk var 8 bad det datten når knappt han så tomt unnsmors så stakk hun av. Ikke være klokker at hui. Nei.
8 jeg træta gjør han ikke. Jeremia 31:24. Og det skulle byggva i Juda sjálvun og i öllum tess stavun til saman, gjerrisismenn, og tar som færre ut i fylkjum. Gjerrisismenn, så er det et ting, og tar som færre ut i fylkjum. Men idiotreglene har sagt gjerrisismenn og tar, som færre ut i fylkjum. Og det er bort, stein, hamrande, flunkande bort. Nå, gjerrisismenn, til rødt, så er det du døylig komma inn, du setter komma inn etter hvordan folk skulle minnes det her. Gjerrisismenn til rødt ting, så som kommer her, og tar som fer ut i fylkjon. Du setter ikke gjerrisismenn, og tar komma som fer ut i fylkjon, det er gjerst du ikke. Og tar som fer ut i fylkjon, til ein strongur, ein tanke, ein ting, ein point, ein poeng, og i teksten, gjerrisismenn, og tar som fer ut i fylkjon. Jeremia 31:28. Og det skal bære av at lukka som jeg var vakt i tøymon, komme her, til å slutte opp, og å brauta nyer, og å kasta nyer, og at øya, og at nøyva, semikolon. Såløs ville veke i tøymon, til å bytja, og å seta nyer, sier Herren. Enska King James, and it shall come to pass, that like as I have watched over them, to pluck up, and to break down, and to throw down, and to destroy, and to afflict, semicolon, so will I watch over them, to build, and to plant, saith the Lord. Så er det to build and to plant, men at det kvørste ting kan komme her. Til å bytja, og at seta nyer, så er det to kan være tillætt, og det er det tillætt, det er akkurat som when, det kan til ta i, det 2 år av føreskund. Men det som jeg vil vise av her, det er at ta etter oppramser, og i enska King James, så setter du komma bæg åren og attana, øysen her som du byrjar, som jeg har vakt i tøymon, vi vil du vanligvis ikke sette til komma i her, som jeg har vakt i tøymon til å slutte opp, Jeg var ikke med at du sett komma her i røver, altså du vet, å her, jo, det hadde vi kanskje, men her hadde du ikke sett det. Men, og i King James Bibelen det her, til at lukka som avskildra hatta tinge, herfra som det byrjar til det endar, tog at du hever 8, 2, 3, 4, 5. Til å slutte opp, og brauta nyer, og kasta nyer, og at øya, og at nøyva. Hetta hjelper der å minnast, hetta setter tingen inn ut ut minne, 8 sen, hatta her, hatta fyrstu hill, hill, 3 hill, 4 hill. Så snart kommer det inn. Tog enska King James, tan Bibelen, tan einasta Bibelen, som folk klarar at læra seg utanat. Hon skriva så grått. Hon hever sin egna logikk. Jeg lykkes som jeg har vakt i tøymen, vi ville sagt, jeg lykkes som jeg har vakt i tøymen til å slutte opp. Det var ikke, men det er det ikke her. Jeg lykkes som jeg har vakt i tøymen til å slutte opp. At det høyre sammen, men her det komme her lykkevel. Til han hei vakt i tøymen, men han vakt i tøymen til alle disse tingene. Ta fyrsta, ta nasta, 3, 4 og 5. Tog i alle disse 5 tingene lykka stilla i fyrir tøymen, i fyrir snir at han vakt i tøymen. Han vakt i tøymen til å slutte opp. Han vakt i tøymen til å brøda nyer. Han vakt i tøymen til å kasta nyer. Han vakt i tøymen til å øya. Og han vakt i tøymen til å nøyva. Tog komme her. Og hatt en særlig tankegang som bibelsk. Hatt bibelsmål. Og til endurtekkes her. Således vil tog semikolan her til at det oppramsingar komma. Oppramsingar komma, og de fyrir halda seg ikke til åri og til lukka mykje.
Det lukkar mykje kvært årstender her, altså kommer en stande her, til at avskildra hese tingene, det som skotter og i middelen ting som høyrer saman. Så kommer semikolan her, til at det er brått og til fyrra i mån til det 17. Så blir det 17 årsene vi årene såløys. Det heter året såløys er akkurat som hetta i mån til det fyrra. Såløys ville veke i tøymon, komma, til å bytje opp og sette nyer, sier Herren. Det er samme her som her. Og hetta skal du gjøre så vel og hava respekt for det, etla kanst du pille av, gjør så vel. Ankerstene kommer til å støyde at anker brått som du vil til hilti her skulle du være flere komme oi. Men her som ikke kommer oi, til tog at brått er lengt, men man vil ikke vilja avtakla det, klippta sundur til gjør teksten bare avgrøyare, og at det er lukka som det er alt pett, det er lukka som nokso innskåte. Til dem at dette pett her er ikke komma herfra og her til 4 regler. Vi skal se der kvoi. Så tar det er komma, sier Herren, at jeg vil gjøre nutjan sottmala vid Israels hus, og vid Jota hus, kolon. Så sier han her, ikke samsvarende vid sottmalan som vi gjør det vi tar av fedrar, og til deg som vi tog ut av hånd av før at det er Egyptalandet. Så at det er bare, at det er lukka som, at det er lukka som et lengt pette. Jeg kunne nesten være kålan klampor om alt det her, du vet. Ikke samsvarende vid sottmalan som vi gjør det vi tar av fedrar, og til deg som vi tog ut av hånd av før at det er Egyptalandet. Du kan godt anda enn for å gjøre sånn her. Men her er altså ikke tegn i ødlands og pettene der. Og det måste du bare finne det jo i. Om du så stender høtten og geilar og spiller grepen i Gudsande til lukka fort. Om du så leter jo i gestrongen til deg og spiller bort. E-tabletter. G-tabletter. Til lukka mykje. Kvann sottmala moin tar bruto. Hevast er værthøymen og en ekta mevor, sier Herren. Ikke samsvarende sottmalan som gjør det vi tar av fedrar, og til deg som vi tog ut av hånda før at det er Egyptaland. Her er ikke kom i. Not according to the covenant that I made with their fathers in the day that I took them by the hand to bring them out of the land of Egypt. Ja, jeg sier som at ta i hatta tålera stand og i ensko King James, ensko protestantisko bøyblene 400 år gammel, 406 år gammel. Og at det stender her, det var ikke gjørst vitt, det her er ikke en trobløg, vi er sånn her, at det er bare så, her kunne vi en 2 troi, 4 ganske. Men tar sier nei. At det er egentlig et pette som du skal drøne i jøknen, så at du kommer her og øyne en bremsande effekt. Om du vil du ikke bremsa teksten, du vil at teksten, du vil vise til at hatta skal du køra kjøtt i jøknen. Det er akkurat som alt samalt øyn innskåten tanke. Det han börjar her å lysa sottmalan som han vil gjøre, men så sier han, ikke samsvarende du gjør det, punktum, lukka som her til. Lukka som alt det her, ikke det her. Du vil du ikke bremsa, du bremsa. Nå hatt skal du køra kjøtt i jøknen, og så fortsetter du her at du. But this shall be the covenant which I will make with the house of Israel. After those days, saith the Lord, I will put my law in their inward parts and write it in their hearts. Så nu at du lukka som hatta punkt, så døyl du da sunter. Men det her vil du ikke døyla sunter, du varst. Hatta skal du drøne jøknen. Og ta jeg suttje hatt og skilje han den tankagengen, hvordan at hatt så og så og så, så suttje er altså ånga grunn til å gjøre det arvis i her, om det så alt få ilt av det, eller ikke ut da. Det må du bare få. Det må du bare få. Hver er det vi var da? Ja. Nei, til her nede i årsaka med. Ja.
Kvann sottmala mointar bruto, hevast det værtommen en ekta maver, sier Herren. Men hesen skal være sottmalen, som jeg vil gjøre av Israels hus. Han ikke kommer her heldur pjøsje. Hesen skal være sottmalen som jeg vil gjøre av Israels hus. Så stendet semikolon, og ettersom hatta byrja ved staurun, så det sottmalen byrjar herfra. Etter tar deanar, sier Herren, vil jeg leggja munna lauutara innvorts parstar. Så du vet at hatta byrja ved staurun her, så det ikke til at hesen skal være sottmalen som jeg vil gjøre ved Israels hus etter tar deanar. Nei. Hatta semikolon her sværar til at moderna kolon, så du tar brukt semikolon og kolon arvise og i myaldene. Og han da Bibelen skriver etter myaldarligon reglon, myaldarligon tegnsetting. Hette Søren Dansmy og en protestantisk Bibel, fra protestantskar tog. Sjalt om kommer ut i 2015, hun kunde komme ut i 1515. Hette den 400 år sankaja føreska reformationsbiblian, det stendra fyrste sujo. Hitt ikke lyst den. Etter tordeanar, sier her, hette sart sottmannen byrja her. Tui hatta vi staurun, tui semikolon her. Etter tordeanar, sier Herren, vil jeg leggja munna lau torra innvortes parstar, og skriva hana ut torra gjørstu, og vil vera god torra, og torra skulle vera folk mot. Bubblub. Jeg vet at tegnsetingen, hon sett vi ætlide til teksten, ikke vi ætlide til veraldligar tegnsettingar lauer. Vorst du, ter skal man doa, men du kommer ikke et Guds åre. Du tvingar ikke Guds år under lauer som fallen menneske hava sett av stån. Du brukar male sjálvande, og du skal doa male til fullnar. Alt som veraldlig lærestånar hava lærste, skal du doa. Men da du kommer et Bibelene, så røyser du deg opp du oma for launa. Du kan skvara 200 trus. 320 hvis du vilt. Nyer i Jøkken Tyskland, inn i tvert i Jøkken Sveis, Spåland opp Jøkken Alpene, og inn i Italia. Men jeg fer ikke til Vatikanen, tror jeg ikke gjør det her. Ikke utan du hever et less, hvis du hever et less av spilt fiske i bagagerummet, så kan du køra inn av Vatikanen og strøya det ut her, ut av Peterstorget, så alt stinkar her. Eller at hvis du hever en traktor, kanskje, fullt av lort, det her slangta ut av Peterstorget og spålas det. Lukka mig ikke. Men jeg hørte om en hette satt til en amerikanskur gøto pratikomever som brukte nektet han dolde traktater ut til det som traktaterna jeg finner flere for 20.000. Og her har vi fått kamera av dem der inne som får bøyde ut oss nå. Nå tar jeg for å bøyde bøyblene ut. Ja, det her, så har han flikkvara korrekort, og så flei han forbøy Vatikanet, og släppte 40.000 traktater. Nere var det regnade, det fleit alt, över allt Peterstorget av traktaten, som på evangeliet, himmel og helvete, omvending, eviga glätan, og deg, ditt og datten, det som katolska kyrkjan, evnoktar, alt sammen alt. Tog hun fylgjer tradisjon, hun fylgjer bovun og sion manna, og hun har anga respekt for Guds åre. Jeg hukte etter øynene fyrir som øyne David Cloud. Han har vært en tur i Rom, så var han ferdig inn i Vatikanet, og det var ferdig jøkken her, og jøkken omkrar viktige kyrkjer i Rom, han sier han sa anga stene øyne Bibel,
Kvart upp i altaren eller en podi eller ett läsebord eller näkra anjo bibel näkra. Och så spurte han tvär vakter här som stod utanför kvar bibeln? Brukar det inte bibeln? Ta förstå ju ordentligt. Bible. Och så tog då i kamera och trösta han väck. Tar inte svära spårningen någon. Katolska kyrkan har anka respekt för bibeln i över. Ja, det är inte Jesus Kristi kyrka. Det är inte Jesus Kristi kyrka. Nej. Og hva det snakket om? Ja, kommasetningen, ikke? Kommasetningen sett vi lite til tankene. Vi lite til de tingene som standa. Oppramsingar komma, tanke i mun til tanka, hatt har saman i mun til hatta, her setter vi semikolon, det alt årene som standa fyrst, til de som hakste myndeløgje, og hvordan skulle vit mennesker komme at jeg kan ikke for døyla Guds år, sette komma i Guds år, og klippe hatt, og sette komma klipper hatta fra hæsson. Har vi myndeløgje til det at gjøre det etter menneskensligen vite, menneskensligen lau, skulle vi tvinga Guds år under menneskensliga lauer? Nei. Det gjør vi ikke. Tøy det. Varst du, jeg vet at King James-bibelen Guds år, hun ikke bare inneholder Guds år, tar det her tøyt røtte teksten her, og så har vi der rettlisjene 14 ferier. Først skal King James rettlisjen 16 ferier. Men her var det godt nok 4,5 menn som grødde det. Vi da bare vært 2 eller 3 som har gjort det til. Men i 8 år tar jeg gjort 76 år. Ja. Men sørst du, jeg har alle du haft det så snart at året hakst, og til året skal slippe ruse opp til ivebåret, til iveflattene. Og så er vi over i øyla verden og faktisk piprande fyrir tog. Hva det gjør vitta? Året er fyllt jo, hva det kan løyva mer, og alla tog arbeid vi øynen fri i hjertan, vi nekvar bøn, og har kraft til av mer at han frien ikke skal avregvast. Og har vi haft stør ivamal, så har vi bygget i det og det av oss, inntil Herren og sværa meg. Jeg atler at fjerna hevurst, og kjemurst, og seierst, og alt det her. Og Jack, og hoksa om det, og jeg tror ikke at det er helt bløyker og måttleiser, og knøyene skinkla, og til at de øtteist falskje. Og jeg finner ikke fra gode. Og en av midt om nottene, da kom det til, jeg skilte dette knappt, ja. Det så løys. Vi har samarbeida uslengst ved King James, og jeg visste også hvordan ordnorrent, eller gammalt norrent, hvordan det er for at det gåtest. Jeg visste kjenner til okkara germanske røtter, hette i tyskun, hette i enskun, og hette er veri i ordnorrenen. Jeg sutja til at gåtest, Lugist akkurat tyskun. Ja. Til dømes tan tyska endingen i saknoren, hon var av norrønnen an, og så enn dott og borste, så det bare blir litt a. Til dømes at sia, til å være sigan, akkurat som av tyskun, segen. Tøy det at jeg omkron hendinga for jeg har vi brukt det. Til dømes du leser i Korintbreven at til ausian litt. Jeg vil ikke skriva ausie litt. Tøy at for øyra noen, man skal også takke øyra inn i
myndena, då høyrer vi øyren, du leser vi eian, men som vi sitter bare og høyrer året, og de høyrer at han hørte ausigelig år. Ja, det var ausigelig. Hva måtte han høyre? Han er full av krøniko? Nei, han hørte ausiganlig år. Og dette var auframsigelig, eller ausiganligt. Og hva er det her fra? Uslandskon og gotskon. Tar sia oseianlegt. Oseianlegt. Seian av en endingen. Hon kom gratt til gotist, og hon er i tuskon, segen. Jeg lukker å si at seia, at sia, S-E-G-J-A, seia, det er sia. Så jeg vil skrive ausianligt. Og så hokser jeg, så har vi alltid, her er en blæsuja først, vi trimmer kolonnen, som er torfør år, nudj år og fremmende år, du vet. Utgrønne, ja. Nudj år også, ja. Her er en 70 år her, som er utgrønne. Mersingen er sundergrønne, utgrønne, søgt, frasøgt. Ausianligt, som ikke kan sies. Du kunne jo også sagt aumæleligt. Sier du aumæleligt, så finnes ordan. Men jeg valgte å skrive her ausianligt. Sian. Ja. Så det er mer nok at jeg selv vet hva det snakker om. Det er mer nok. Og jeg har gjort føreske King James, først og fremst for meg selv. Jeg sier det var nye støvene og mine hjertet av at dette vil ikke leve vi. Dette skal gjøre noe vi med en livet. Altså, det sier samme vi tog et herren gammal kattle, men det var det som nye støvene og mine egne hjertet var. Her skal noe gjøres. Dette gonger ikke. Her var tver alexanderskar skrep på bibler som det har haft i 100 år. Det leser jeg ikke mer. Jeg leser ikke Bibelen at det er alt som Guds ord langer. Jeg refererer vi henne. Hva ord bruker han her? Hva ord kan det brukes? Eller kan det... Og i mån til King James er det dekket av 100%, eller anker du gjør det til? Anker du måtte nødge år smujast, nøyere. Anker du måtte år utbyggast, eller det mangler jeg slutt til det. Måtte skrivas i en øren forme, eller et året middelen her, men alt i mån til enska King James. Hun er fullkomelig aløyka som enska King James. Og som sier, takk om at dette finner det om 100 år. Men nu vet jeg til at jeg leser meg, jeg setter meg vi føreske King James å lese, jeg vet at det er Guds året lese. Jeg vet det sjálfur. Tøy at jeg vet ta viring og respekt som jeg heier fyrir du tøy med henne tøytte og med henne rattles. Hun var total. Hun var total, altså hun var 100%. Og kostet jeg meg alle tøyene, kostet jeg meg 8 år av min liv. Og jeg sitter i enda rattles. Tøytte så om dagen. Det er til neste prenting som var rundt 2-3 år. Jeg skriver bare notater, vimerkingar, kanskje bra i hatta. Ja, men jeg vet at ta i færre kjøkken så kanskje rett i en fjøring av det. Men det var bare, kanskje hatta bedre. Så sånn her edlig da, så sånn her pussig da. Men det er kanskje en funjustering av hver jeg blæser jo. Så nekka som du måste løyta en tøyme etter å finne. Her var det. Her var det. Men det er samme Bibelen. Det er så vel. Nu blir det bare bedre snakk. Men ikke vi er i Jeremia 31, 35. Tar man avgjør hvordan man skal skriva teksten hver år, og man brukar kvarsfall, man brukar tja, så det vil alltid dømt om. Fra de første ljøven og i versen, sva,
Legg meg til, sva sier Herren, thus saith the Lord. Som djever saulena til et ljus om dagen. Her er 2 au, saulena til et ljus, ok. Ta vil si fyrsta ljus er sva, her er et a, sva sier Herren. Så kommer saulena til et ljus, du hever at det her, altså hatt det røyme her, saulena, ljus, saul, ljus. Så er det her som kommer vi her. Og regluskipanar tja manan og tja stjøtten til et ljus om nottena. Hvor er du ikke skriva og regluskipanar manans og stjøttenanna til et ljus om nottena? Det ikke nekk flottare, Jeg testet av øyna fyrr. Arne etleie her. Arne arbeidda vujare. Hvor er du tja mananon? Ty er tja mananon. Tja mananon, akkurat som saulena til et ljus. Sva, sier Herren. Sva, ty det sva, så kommer tja mananon. Og tja stjøttenon til et ljus om notten. Ikke for lengt at det halt munn. Som skilur skjekkvin tøy aldur hans uila. Hvor er du hans her? Hvor er du ikke hans her? Til tøy at jeg vil hava tjaljau og sjolvljau saman. Ikke hans her uila. Hvis du sier hans her, og det som er sjolvljau atana, så måste du lukka holsen hans her uila. Det er ikke godt. Nek bedre at aldur hans uila. Hans uila. Herre herliana er hans navn. Herre herliana er hans navn. Hvor er du ikke skriva Herre herliana er navn hans herre? Til jeg første bøkstaver er ha. Herre herliana er hans navn. Hans navn. Sars du? 4 bøkstaver. Lukka lengt. Hans navn. Hans navn. Herre herliana. Du 2 ha her. Herre herliana er hans navn. Hatta sitter perfekt, eller ikke hva du sier. Det kommer ikke av der. Du kan lust etter hesson, eller kan du få lust etter omkring øren. Sva sier Herren, som djever saulena til et ljus om det egen, og regleskipanar tja manan og tja stjøtnen til et ljus om nottena, som skilur skjekkvin tøy aldur hans uila. Herre herligan er hans navn. Ja. Skilur skjekkvin, sagst du? Skilur skjekkvin. Jeg har det sånn for hvert engst år har vi 2-3 føreskår. Men man røyner alltid å få bøkstavarrum og ljaurum og gang atter som skilur skjekkvin. Hevur du skilfyrst nær? Skil du etter? Saulna til at ljaus. Tjamanan, svasigur. Sva, tja, moa, tja. Skilur, skjeggvin, ta aldur hans uila. Herre herligan er hans navn. Gjørs vel. Vet at man har rattlyser så ofta? Faktisk er det så at man hver for man har rattlyser, så har man kan ikke halda seg til 12 edlingar. Da jeg snakker om edlingar, så er det foredlande. Hva er det? Til at rønsa det, til at betra det. Du hever en, du byrjar, så er det bare stavføyler og anker ting og sånt. Men så er det årarafylja, og så er det ljaurum, bøkstavarrum, og så er det andre ting. Du hever kanskje 2 ting som du hygger etter til ferien at du førte jøknen. Og jeg har vært i jøkken gamla testamentet på 2,5 måneder hver fer. Og så tar du finnes til på plass. Kanskje du rattleser, for hver 2 ting du arbeider vi, måste rattlesa 2 fer. Og så først du atter. Og nå er du ferdig hos som hatta, og så først du øyne for 2 fer jøkken, og bare rattar til, og kanskje okkur smavis anna. Men du orsker ikke hos om alt du sen. Tøy er det man fyrir så ofte jøkken. Og ta jeg nu leser, så er det snøklar. Snøklar. Altså, jeg helt til at jeg fengt alle snøklarna. Jeg helt det. Men, jo. Du var hvordan det er. Ta jeg man jeg vil hodja.
Så vil man räka allt. Jo, har inte kommit in. Nei, telefonen ble full. Men det som er veldig holdt for å si til det at sjálvandi det så, du må skilja til at nu kommer første prentning av allar føresko King James. Og hon er negg rattlisen, hon er negg grøyd, hon er negg etterhugt, og alle myndliga negg. Faktisk det så at hon skulle til prentningar i mars. Sørst i mars 15, da ble hun sendt òsne. Men den prentaren som tar av finnes prentaren, han bär sig undan, han har trobløygar, det bär sig til, han har for fullt gulv, og det bär sig til. Og så ble det sli av, jeg vet ikke, minns jeg kvui. Jo, det ble utsett i 20 måneder, jeg sier om 20 måneder kunne jeg teka det, så rettelig så vidt 20 måneder trett, og teksten kom så videre. Men så i middelart så sier Charles nere, som er min med her ivre, som samskipar alt her ivre, som jeg har kjent så gjerne om sommaren 2020. Vi møtte jo noen i Danmark i september 2020, 4 dager her, tja Tony Møllerskov, vi gikk og vittne ut av gøtten i sånne, helt husmøter. Men han sier til han, det finnes en annan prentare, og det han som har prentat nu, det største prentaren av Bibelen, altså Eukjebus Bibelen i USA, og den beste. Der har en allmektige prent som er størst lager, jeg tar av prentat sørste 40 årene Bibler. Og heva innsamlingar av mannar som der samla pengar inn. Det pleier der Jerry Marsh, det kallar der National Bible Publishing Month. National toast. Altså innanfor baptister i USA, og tar her folk djeva. Og her som der får nok til å prenta og 100.000 av visa Bibelen om året. Ja. Og i 2016 tog det så 4 land, her som herremiddelen färger. Og det så det som tar nu har sendt, og som kommer her til. Det altså, tar øyda Bearing Precious Seed, og i Milford, og i Ohio, inne i USA, inne i landen altså. Bearing Precious Seed. Det tar som har prenta, tar det største og tar beste i USA, som gjør hetta, altså prenta Eukjebus. Og tar prenta òsne foinar bibler, men tar prenta bare King James. Det krev at det skal være King James teksteren. Tog blir moin gautigen, tog er King James teksteren, autorisera i Cambridge teksteren. En tar forår i tutt og alt i tutt der, tog veit jeg at tar med dama da vel. Tar med dama da rettelig vel. Og det fullt av folk i USA som er King James only. Fullt av dem. Ikke bare i USA, atlan heimen. Ja. Som vet at King James Bibelen er Bibelen. Hette Bibelen. Hette ikke bare innehelder Guds ord, hette er Guds ord. Det som jeg leser her, Guds ord, Guds ord, Guds ord, Guds ord, Guds ord. Det måner da. Jeg sier det ved en bøk som innehelder nok lunta Guds ord, og så at heva Guds ord. I heva Guds ord. Ja. Ta kan man litt av bøkene og sier, svasir Herren. Thus saith the Lord. Og så først ikke jeg snakke om, ja, det griska sier i verløkene, her, som i han ritt sier, bla, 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 eldste og beste. Og hver det fra? Alexandria, Vaticanus, Sinaiticus og Alexandrinus, de eldst? Ja, de eldst og intakt og fotlo bibelnar, hva er det til? Det var skriva her av Djaurashin. Og jeg tror ikke alt trus. Og hva er det så vel varvet der? Det er Djaurashin først ikke. Er det tegnum til at det er best? Best og mest anledende handrytene, i høver all døyles ikke. Slett ikke. Sørst du Guds sanna kyrkja? Guds sanna kyrkja til forfylto. Valdenserne, til tryggvandi ui Syria, det tryggvandi i Antioquia, det tryggvandi i Grekalandet,
De tryggvande i Alpen, Sur Frankarudje, Hugonottaner og ærer. De skriva og skirvislitt, papyrus som bara helt 2-3 år, 5 år, 20 år, og så måtte avskrivas atter. Men de hødde til sånne bibelna, sanna teksten, og som de så skriva av. Og vi mest og virring. Og først du rundt og finner tannteksten fra land til land til land til land til land. Du var lengst siden tutter, du var ikke rettelig 200-300-tallet, ganske 100-tallet ble det tutt her og så. Men du har haft bibelene, han har vi. Vi har tusenvis av kopiene av henne, og det er alt lykka. Ja, så har vi bibelene. Og så først til et annet mal, et annet land. Det er også noen bibelene. Når finner du denne? Det vet jeg ikke. Vi har haft denne sønnen kom. Hon ble tutt fra griskon først og ærevalgt, og så har vi haft bibelene. Så snart det var i Nekvon London. Men undergjerrar, undergrunns, hadde det ikke vært støvan og i katolske kyrkjene. Men de har haft, katolske kyrkjene har haft Vulgata. Som var en korrupsjon av det gamle italsko. Den gamle Itala, som hun vil kalla, hun var røyn. Hun kan samarbeides med King James. Ja. Så at Bibelen, ja, han har vi. Og ligger der ivrig. Og ligger der. Hvor er den? Ligger der. Og foreskriver vi her. Og nå før skal komme, som jeg sier der, prenta av Bearing Precious Seed i Milford, Ohio. Ja. Takk og lov. Og nå, som vi begynner å snakke om at du hodjar, så det til man ber saten der inn, og onker rækere sinter. Men så det til hodjar kommet inn, ja, det kommet inn. Men ta vit hodja av, så platt jeg omma ofta tekka når røyv, nøyne for hon, og man er fin ræka. Og så ræka i hon, og ræka i en tøyma. Og ta hon er i fin ræka alt. Så fann hun en lagt her, og sinter her, og akkur var dotter nere i ånda her, og akkur pekkeløyde her. Så kom hun dressande ned, og vi en påse av trett. Og ta var alt kommet. Men hver hadde ikke kommet inn, arren, jeg tar varta. Og til sjåvande, du må skilja til at nå kommer først King James. Er det hodja? Altså, er det noe hodja? Ja, det er hodja, ja. Det er hodja. Det er hon. Men til sjåvande til neste prending var akkur løyte, men som man sier, du skal løyte vel etter jeg finner det. Det er som ta jeg som smadrongstad og hukte om man bøyen. Jeg sa ikke hodja. Hodja var kommet av bønnen. Men her kom altså en påse igjen av treet og vårt. Men som man sier der, det var øyn, tver, luttlar, mini-brøydingar av hver jeg blæser jo. Så sånn er det hver jeg er sommerstande, 3 hver, de går lese flere blæser jo ikke. Men det måste suttje at til øysene tilfellet vi enske King James, den første prentingen 611, hun var så, og så kom han 613, og 28, 29, 36, det kom ikke utgaver, men funpussinger. Da hadde det reka bøyen atter vet du, bøyen så lengt, 446. Men så i 1690, 300 år atterne, ta kom en fullkomlig. Og hun er ikke vært blått så igjen. Ikke komma så igjen. Ikke altså. Og du måste ha lykkes med å synte forståelse for du nå som den første føreska. Men, så er det jeg pjust ikke litt rauta i pappers sprekon og finne dævesen her og samanbæra versjoner og ja, det griska sier, men gamlar tøyingar sier hetta og ikke, det er ikke ansamadler om det, men det var 5 eller 8 vittner om det her, og så studerer du søvna til gresk ortodox og kyrkjene, og her var en halv øld her som arierne rådde, og tar var antitru i øyne i høyt, tar fjerna av 1. Johannes 5:8, men så tar Gregorius av Nazianzus hei vunnet til tretumalet, ta kom det inn atter. Og første tøyna og i markene, men så satt den i atter inn i teksten.
Og hikker du etter handryden som eldre enn ta i arierne råddu fra 300 til 300 kjære løy. Arierne råddu, og i gresk ortodokse kyrkjene. Konstantin fikk der inn her. Bei og i Alexandri og gresk ortodokse kyrkjene. Tog mangla 1. Johannes 5:8. Og gjerningarapostlarna 8:33. Og i sommon greskun handryden. Men det finst. Og i malen rundt om, som finner sånne bøybel og fyrst og øld, her finst det, hikk det finst. Så tar det og alle holdene vi, tar vi av alt opp med hver øren, tar startes ikke blindt på å bære hans gresk handryd. Jeg stål mer på King James-bøyblene enn neka grikst handryd. Men Textus Receptus blev også sånn utarbeidet at her finnes Textus utgaver av Textus Receptus som og i det store og det høyla undliggjande for King James. Theodor Besa 1598, eller Elsevier brøverne tar en endelig utgave av Textus Receptus i 1633, men hun nesten lykket som Tanja Theodor Besa 1598. Men kreme, altså, tar jeg alltid kommet til Iverborg, og fin stidla, fin pussa og alt, tar det King James. Så hon av toppen av ødlens ned, tar jeg alltid kommet til Iverborg, og så hun tøyd og fin stidla oppi av toppen. Det er altså, hon simpelthen oppi av fjalla tinten, King James-bibelen. Edla, fin pussa. Og til henne som jeg har tøtt for det første størst nyr og henne hukt år for år, år for år, og så rettlis det, og etterhukta, og etlata, og fin og grått, og reka bøyen, og fin henta vingæren, fin henta, ut av hver luttla grøyn, her et vinbær. Men det som vi nu sitter til prentingsna som er 2-3 år, det nekka som helst. Det etterhitja. Og at oppvia det, hetta no bedre enn hatta, og så omkring det sier man, ja, her så løytle moner, la færa. Man sier, la færa. Men her var 8 løyde ting. Ja, lett å kunne si land tutt, i stedet for tutt land. Lett å kunne si hans navn, i stedet for navn hans. Tutt er rymar i her som fører noen. Sjalt om alle ærestand det hans navn, men lett å kunne si navn hans her. Tui at tui forløpen noen, tui, det som åren, det som 18 år, her sitter det bedre, tui fører noen. Så gjør man det. Ja, det det. Gjør så vel. Og jeg kommer ikke til å fortelle, jeg begynner på det. Men det var at øyne for så at køra tegi vekk og tegi vekk. Og vekk. Altså, ångt det bare ja. Som definerar annan person i saknoren fra 3 personer. To har vurst, to har gjørst, og så videre. Og hatt vi forklaret nekve til heimasyn, hatt kan stå ikke etter hvor det så. Her må være monera. Og det er så gjørst jøkna til bøyplene, så var det øyne for 2014, eller 13. At det for å vinkla og sånn her, ivast og sånn her, dutt. Så presset jeg min til herren, jeg tror ikke det er. Og så fikk jeg en dreim. Trodde menn kom inn til mun, jeg bor i en gamle huset, lydde rom. Det var gammalt, sprossa vinduet og slukt. Så mennene kom inn. Løyeren, ein var høver, og det var 2 ærer som bare var her. Jeg sa slett ikke tar anlitt, tar var lusen lagre, men tar var lukka jauner. Men han som var talsmæveren, han var høver. Og tar kom inn, sette seg nyer.
tog en gamla bibel som la her, som nå ikke akkurat mine gamle dansko fra 1632. Mine gamle reformationsbibel jo. Luktes det altså hesare her Biblia. Akkurat som en stødd, en sånn gammel, tjukk bibel. Og han setter seg ned i en av lenestølene som var rundt om et bord her. Han åpner, og så er så inn i tekstur, og venstre så jo var en mynt, en skormynt. Bibelen så akkurat det som Luthers første bibel. Hvor er det her? Så akkurat det som hentan her. Hentan. Etter en mynd av Luthers første bibel fra 1526. 28 eller. Det var en sånn mynd som er her, da. Og her var en mynd av en treje. Og han bryter en grøn fra trænen, og så bryter han kvistene. Han heldet der i sin hånd, og Bibelen har brøya marko, så legger han, jeg har ikke sagt at han skriver i nøy, han leier grønner ut, han leier H-E-V-O-R-T. Og så hukte han bønten i egen av meg og sier, du skal bruke hevurst. Og så røste det seg opp og får ut etter. Ja. Så jeg ber han krossen som det er. Jeg vil helt være rapplande ører, svekker av min falske. Men jeg vet at så er det ikke. Alldøyles ikke. Og jeg vet min hjerte at jeg har gjort det. Jeg har tøyt Bibelene fyrir god, han ber meg, han kallar meg et halvt år, og så taler han til meg vi har bare rødt, og i juli 2008, thou shalt translate the King James Bible, and your reward will be great. Det var en høve med som kom inn i kameret, og jeg drev meg, så jeg kom inn i kameret som jeg svev. Stod inn i kameret, han var høver, 2,4 meter til et eller annet, 2,23 meter, og han var hakker enn en menneske. Tjukt, krullut, mist har heian. Tåsa vi autoriterar rødd. Og da jeg vakna så runga i rødd, hun ekka var inn i uimunni hjärsta og sal og sinne. Og i viko vi satt han av. Så jeg var ut. Og så har vi gjørst det sånn som jeg har kjent uimunni innasta hjärsta uimunni samvisko, fyrir Guds aksjon og Guds asjon, og gjør han akkurat som enska King James fullkomlig, ja. Anker til stender Holy Spirit, en tverrfyr stender Spirit vi luttelen, men Holy vi stauren. Og jeg gjør det så. Akkurat som det er her. Og så sier jeg da, at tar som jeg var kanna King James Bibelen at her stender Holy Ghost og Holy Spirit, ja? Holy Spirit kommer tjej fyrir i enska King James. Holy Ghost kommer 93 eller 92. Det var et eller annet tal som kunne døyles for tjej, som Holy Ghost stender. Holy Ghost stender øyelig ofte, nekva ofte, ja. Her har vi øysten gjørs mona. Stender det Holy Spirit, så er det høyla i anden. Stender det Holy Ghost, så er det halvtjanden. Hva er det finnes derfra? Det er akkurat som ut i gamle dansko, helligånd. Og i øynene, den helligånd, halvtjanden, Holy Ghost. Det er akkurat som stittre, helligånd og sin stittre, det er det samme sett, halvtjanden. The Holy Spirit er mer sånn at separera. Da har vi sagt høyleie anden. Så høyleie anden stender tjej for King James, og halvtjanden stender 2,93. Og alle disse tingene er jo talt. Vi telt jo.
at tølene lykka i førske King James som det i ensk. Til rattleseren som havngjørst vi under programmet. Så at, og nå fikk vi enda et år at rette rattlese i alt 2015 og helten av 16. Ja. Men som sagt, jeg er ferdig nå etter bønnen og vet om sånn omkring lagt her, omkring pikkel de her, så. Men det er sånne edlinger, det var finpussinger. Og jeg skal si der til at veren til en suksess, altså hver i brukerne, ikke en mann til hver i brukerne, kjører. Anke prester. Det var lykka fort. Jeg kan ikke hjelpe å ta det dumme ut. Og jeg har ikke haft teg for munnen egen da jeg har gjort det til. Jeg har bare haft Guds ord og god for munnen egen. Jeg har gjort det for han. Ta det noen livet, nå kommer noen container vi 20.000 på Bibelen. Nå gjør vi det som Gud gav mer å gjøre. Nå gjør vi det til folk. Og det være så, jeg tar øye just at være så. Og hva er det for en bibel til få? Etter masoretiske teksteren i Gamla Testamentet, Ben Chaims teksteren fra 1500-tallet, Blomberg. Og Textus Receptus teksteren i Nye Testamentet. Få inn på savur, etterhugter etter ødlen grannamal rundt om Grekaland, som griske teksteren var tuttur til, det gamla gotiska, gamla armenska, gamla koptiska, gamla Peshitta og ditten datten, den gamla Itala, den fyrsta latunska fra 120, hun finst. Det finnes, og man legger alltid til sammen, man hikker ikke bare på det griska. Og det har vært gjørst, og det er fullkommet. Sejan som nødvendig tror ikke var sørsta etter higgingen. Her er ikke bare kom etter og i enske King James. Og henne har vi. Jeg har en Cambridge Standard tekst. Henne har vi tøtt år for år, setning for setning, bøkstav for bøkstav, teknisettingene etter henne. For min hjärsta, jeg vet ikke hva det gjør, så har anker jøde sagt akkurat halt han, jeg kan tekstbrukeren. Brukaren Ben Asher, eller brukaren Ben Chaim, eller brukaren Stuttgart, her er flere utgaver av hebraiske bibelene, du vet. Og her er også i moderne tog aller helst rabbinerne kommer til som ligger rauta og evje altlene suppo. Nei, hette er for at du mye altene tar man vær her at det var tver tradisjoner, Ben Asher, Ben Chaim, og her funnet King James togerne, det tog at det var Ben Chaim, som var den røyne teksten, hin var blant av år, og tar hilde seg til det. Og til det. Til det som kommer i bordet, til det som er funstidla, endelig avgjørt alt hver firesetting, hvert år, avstemma, avgjørt og gjørnere protestantskare bibel og heimsmal i enda tøyere som man skilder. Jeg skilder til fullner, jeg bor 5 år i Hetlandet, 5,5, jeg har vært her et halvt år etter. Og det som hjelper meg at Roma tog, til at jeg bor 6 år i Oslandet, ikke nok ved det, så har vi gjort alt mitt liv, så jeg var 19 år. Lise bøker, malfrøydelige bøker, og ikke bare lese bøker, men hugsa om det. Norrønt, alle av natter, søvna til svenskun, søvna til norskun, søvna til danskun, alt atter til norrønt, og så atter i gåtist, alt det her. I hevda, øyda. Og det gjør til at man alla tog hugsar i fløyre banen, man er ikke bare, jeg lærte i skolan, du er ikke bare så, nøy, du er bare nekka vel brøyere og nekka vel gypre, og du har fløyre spår, alla møyler ting, at møyler ting er samarbeida vi, og løyta til, og spyrja til oss. Ja. Så det har vi gjort, som har tråkst til oss, det er så vel.